Ved bredden av Bardu-elva, omkranset av snøkledde topper på godt over 1000 meter, ligger gården Eggen. På slutten av 1700-tallet flyttet flomrammede østerdøler hit i søken etter nytt liv, dyrket land og etablerte nye gårdsbruk. Eggen gård var den andre gården som ble etablert i Bardu, og i dag er det Olav Eggen og kona Ingvild som driver gården, noe de har gjort siden 1988. Bærebjelkene i drifta er melkeproduksjon og inn på tunevirksomhet, og fôrgrunnlaget er gårdens 520 dekar dyrkamark. I tillegg leier de noe jord, så totalen blir drøye 600 dekar. Høstelinja består av effektive redskaper med høy kapasitet. Først slås graset med to Klas slåmaskiner, henholdsvis i trepunkten foran og bak. Deretter spres avlinga ut med en 12 meter bred sprerive, før han i en og samme operasjon samler, presser og pakker. Sistnevnte er det en 2015-modell Klas Rolant 455 Univrap som tar hånd om. Klikk deg inn på agronytt.no for å lese vår reportasje og bli bedre kjent med Olav, maskinparken og drifta på Eggen gård.